Nå har vi nettopp i oppgave A vist at vi kom fram til denne reduserte kostnadsfunksjonen med bare to variabler. Nå skal vi komme fram til den føringen her. Utgangspunktet vårt er føringen med CMA Group, som gikk på kubikkmeter. Vis at 10x1 pluss 20x2 er mindre enn lik 20.000, kan skrives som x2 mindre enn lik 1000 minus en halv x1. Hvordan gjør vi dette her? Jo, vi starter med utgangspunktet. Da skriver vi 10x1 pluss 20x2 mindre enn lik 20.000. Legg merke til at det er ingen y-a her, og da trenger vi ikke å bruke etterspørselsføringene til å redusere noe her. Vi trenger ikke å redusere vekk y-ene, for det er ingen y-a her. Men det vi kan gjøre, er å sette 10x1 over, for legg merke til at vi skal ha x2 på venstre sida. Så da får vi 20x2 er mindre enn lik 20.000 minus 10x1. Deretter så må vi dele bort 20, så vi kan dele med 20 her. Da får vi x2 mindre enn eller lik 20.000 deler på 20 minus 10 deler på 20x1. Men dette her er mindre enn, dette her er lik, altså da får vi at x2 er mindre enn eller lik 20.000 deler på 20, det er 1000. 10 delt på 20 er en halv x1, som skulle vises.